Ja, for min del, mitt første bad var første helga i november i 2009. Og ble fullstendig hektet. Jeg tenkte ut på å prøve det her et par ganger først, og se om det gikk bra med annet eller ikke. Så jeg begynte i desember. Det er ikke bare det riktige sakte som han. Nei, vi har jo tilgang til et privat eiendom oppe i Kitta med en nydelig kult på en badstue. Hallo! Hei! Og jeg er jo helt suverent og bad. Hallo! Godt nyttår, Kras. Godt nyttår. Kan man tøye det lengre ut i elva, så går man i badstue etterpå og blir god og varm, og så går man ut i elva igjen og kan holde på i timesvis. Ja. Det er så galt at man er nøye å ta seg selv i nakken for å klare å avslutte. Så jeg har en utrolig følelse i kroppen etterpå. Blank i bordet. Jeg har ikke vært forkjølt i vinter. Jeg har ikke vært forkjølt i det tatt i år. Hadde litt snufsing og litt vondt i halsen. Men den store influensa som jeg vanligvis har flere ganger for år, den har jeg tatt. Så når vi holder på for badstua, så er det jo sånn at når man er varm og så er badstua, så må man liksom bare ut og avkjøle seg en gang til. Når man har vært ute og avkjølt seg, så må man liksom bare inn i badstua en gang til, og så blir man jo aldri ferdig. Sommerdager. Da blir man sliten. Men hvordan er det å bade, hvis dere sammenligner bading i den kulpen oppe i Kittdalen, altså i sjøen? Kan ikke sammenlignes. Jeg vet ikke om det har med det friske, rennende vannet å gjøre, eller sett på naturen rundt, og spesielt den badstua som er der. Å ha alt det der i bruk, det kan ikke beskrives, det må bare oppleves. Jeg vet ikke hva det er ved det, men det er to forskjellige ting, å bade i elva og bade i sjøen. Jeg synes det er kjempefint å bade i sjøen, men det er så mye friskere i elva, og det er en merkelig årsak. En kveld oppe i kulpen som jeg snakket om, hvor vi hadde fått et hold på en gang en meter, hadde vært, hatt en litt lang arbeidsdag og flagdes i tre timer, og hadde vært litt frustrert og fortvilet, og det var deilig å bare senke seg ned. Ligge der hjertet og bare la alt fare. Og så stå opp og stå i 20 minus og lufttørker. Helt utrolig godt. Her er eneste gang jeg bruker morgenkåpa, når jeg skal bade. Ja, jeg har gått sånn. Ellers har jeg ikke tid. Endelig bruksområde, ja. Ellers har man ikke tid. Da har du ikke noe, kanskje. Ja. Og vatten. Du må få være det på. Ja, når det er litt midt i lufta, så bruker jeg å dukke helt. Er det i 15 minus, så gjør det ikke. Kalt. Ja, kjølig kan man kanskje kalle det for. Var det kalt? Hæ? Synes du det var kalt? Ja, dere kaller meg det. Jeg må bare oppleve. Jeg kropper. Ja, det er utrolig frisk. Kjernen inn i kroppen som er varm. Som begynner å fungere seg ut i kroppen. Når man nå har fått litt klær på seg og isolerer mot kulda, så er det bare helt utrolig. Det er en ren lykkefølelse der. Det kjennes deilig. Varmt og godt. Ja, jeg har fått leppene på og tørsket fingrene, så det er deilig. Her er luksus som begynner å gå inn i. Det er varm grillhund helt etterpå. Fjordvinter stod i fjærsteinene i kuling og frost. Jeg hører på at man står og nyter følelsen før man klipper på seg.